og tegne som Picasso i Paint 3D. En oppgave som kan tegnes for hånd på papir og i PC-programmet Paint 3D. Dere skal først nå få se Picasso selv i aksjon når han tegner et mesterverk. Når du skal bruke et skisseark i Paint 3D, enten fra programmet Word eller en PDF-fil, så må du først åpne denne filen på PC-en din og klargjøre den. Når du har åpnet skissearket som du skal bruke, så må du først kanskje skalere dette ned, da du ikke ser hele tegningen. Her oppe har du et forstyrrelsesglass, og her finner du minus og pluss som gjør at du kan zoome inn og ut. Jeg trykker på minus slik at jeg ser hele bildet som jeg skal bruke i Paint. Da åpner jeg appen Klipp og tegn. Jeg går på nytt. Markøren kommer frem, og jeg skal nå markere det som jeg skal ha med meg inn. Drar markøren over, slipper, og nå ligger den i klipp og tegn. Da åpner jeg programmet Paint. Jeg skal lage et nytt prosjekt, så jeg trykker på ny. Her inne så ser jeg det at lerretet er i et annet format, et rektangulært format enn A4. Det første jeg da må gjøre er å gjøre om dette lerretet. Jeg går bort, trykker på bredde, som skal være 550, og høyde, som skal være 850. Du skal passe på at det ikke er huket av i disse to boksene, for da endrer ikke størrelsen på arket seg. Klikker her ute. Arket åpner seg i 100%. Jeg skalerer det ned til 66, slik at jeg ser hele arket. Nå bruker jeg kommandoen Ctrl+V. Det bildet som jeg hadde i klipp og tegn limer seg nå inn her i Paint. Nå kan jeg skalere tegningen min slik jeg vil ha det. Sånn. Nå er jeg klar til å være kreativ og kunne tegne et bilde som Picasso i Paint. I Paint så har man ulike verktøy som man kan bruke. Du har pensler, du har 2D-figurer, du har 3D-figurer, etiketter, melding hvor du kan bruke til å skrive tekst til bilder, og du har effekter, og du har også et 3D-bibliotek.
I denne oppgaven så skal jeg bruke mest pensler, bøtteverktøyet og 2D-figurer. Innenfor 2D-figurer så finner vi kvadrater, trekanter, sirkler og lignende. Også det som handler om innen stilarten kubismen. Du kan også bruke linjer og kurver for å skape effekter i bildet ditt. Og dette skulle jo bli et Picasso-bilde, så her det om å gjøre å bruke linjer og figurer. Hvis jeg skal skape et hår, så kan jeg for eksempel bruke en trekant. Jeg kan markere den inn på tegningen min. Her så det sånn at man kan bestemme tykkelsen på trekanten, og jeg foretrekker at den ligger mellom 2 eller 3 piksler. Du kan rotere på trekanten. Du kan flytte på trekanten, og du kan velge utfør, eller du kan stemple hvis du ønsker å kopiere flere former og lage en tekstur ut av det. Eller du kan gå over og bruke firkanter. Du kan dra en firkant. Vi kan stemple flere firkanter. Du kan gjøre de mindre, eller du kan gjøre de større. Og sånn kan vi også fylle videre bildet vårt her, skape et eget type kubistisk hår. Øyer kan man lage med sirkler. Det kan også være ovaler, det kan være øyenbryn av ulike arter. Vi kan prøve på en rund sirkel. Vi kan ta den der, og så kan vi prøve oss på et øyenbryn. Sånn. Det var et kubistisk øyebryn. Kanskje du skal få en pupill inni øyet sitt. Sånn. Eller du kan gå på etiketter og finne ferdige øyer her. Du har disse strektypene som jeg nå har tegnet, eller du kan finne andre øyer som mer naturlige, som du kan bruke. Når jeg skal begynne å forme, så skal jeg også tenke bakgrunn, og da kan det være lurt å bruke noen linjer. Linjene, de kan du avsette på arket etter akkurat slik du vil, men det viktig at de heltrukne linjer, og det vil si at de går fra strek til strek, og ikke avslutter sånn kort innpå hvis du skal bruke bøtteverktøyet. Skal du bruke bøtteverktøyet da, så vil du fylle mye mer enn kanskje det området som du hadde tenkt til å gjøre. De kan være rette, og de kan være litt buede. Eller de kan svinge litt. Det litt opp til deg hvordan du vil lage denne fantasiformen. Du kan også tegne med frihånd. Da kan det være veldig lurt å bruke sort, så lenge det brukt ellers i bildet. Du kan bruke en merkepenn, og du kan tegne med musa som du har på PC-en din, hvis ikke du har en som manuell trådløs. Sånn. Nå ønsker jeg kanskje å begynne å ville fylle med bøtteverktøyet. Hvis det noen streker i bildet ditt som du angrer på nå, så det dumt å bruke visklære, for det kan da ødelegge andre ting i bildet ditt som du har allerede limt inn. Så da det bedre å bruke angreknappen. Du kan gå bort på bøtteverktøyet, og så kan du trykke på den fargen som du ønsker å begynne å bruke. Så kan du bare velge deg rundt sånn, hvilke farger som skal være hvor, og kanskje du har en tanke bak det. Så vil vi kanskje ha grønn på den delen, og så vil vi kanskje ha et blått øye her, og så kanskje du vil ha et mørkebrunt øyebryn, og så videre. Så på bakgrunnen kan vi velge en rød del der. Her borte så var ikke linja heltrukken inntil ansiktet, så den fikk en stor bit med mer rød enn det jeg hadde tenkt. Du kan gå inn
justere fargevalget ditt om du vil ha en mørkere grønn enn den som lå på paletten. Og så kan vi fylle videre. Om du har lyst til å være litt mer kreativ på denne genseren, så jo det fint. Men når du begynner å nærme deg slutt, eller du slutt, så skal du også skrive inn navnet ditt. Da må du gå opp her på melding, klikker her på arket ditt, skriver inn navnet, så velger du tekststørrelse. Den bør ikke være mer enn 26. Den endrer seg ikke, så da må vi markere den, sette den til 26, og så kan du velge skrifttype nedover her. Så kan du skalere den, og så kan du velge hvordan den skal være. Men vi vil ha den nede i høyre hjørne. Så kommer vi til det å skulle lagre. Når du helt ferdig med din tegning, så kan du velge om du vil lagre den i selve programmet, Paint 3D, eller om du vil gjøre det på maskinen din. Da går du på lagre som, og så skriver du inn hva dokumentet skal hete, og trykker på lagre. Men vi har også en annen mulighet som gjør det også enklere ved innlevering, og det å bruke klipp og tegn. Du kan ta på klipp og tegn, trykke på et nytt bilde, markere bildet ditt, passe på å få med deg hele det du vil levere, så kommer det inn i klipp og tegn. Det vil si, nå har du kopiert det. Du kan lime det inn direkte i en chat, på en melding eller et annet program her på PC-en din. Du kan lime det rett inn i et Word-program, i klassenotatblokk, i OneNote, og så videre. Du kan også lagre på PC ved å trykke her oppe på lagre som, eller du kan dele det direkte. Direkte i en e-post eller i klassenotatblokka di. Så, lykke til!